Hei kjære venner, det er godt å være tilbake igjen og fortale om Jesus. Og da begynner vi her i Romerbrevet 3. Men nå er Guds rettferdighet, som loven og profetene vitnet om, blitt åpenbart uten loven. Det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus til alle og over alle som tror. For det er ingen forskjell. Alle har syndet og står dermed uten ære fremfor Gud. Og de blir rettferdiggjort, uforskyldt av hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus. Han stilte Gud til skue i hans blod, som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet, fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort. Ved dette ville Gud vise sin rettferdighet i den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og rettferdiggjøre den som har troen på Jesus. Ja, altså, ham, det er jo Jesus, stilte Gud til skue i hans blod som en nådestol. Altså, Jesu blod, der ligger nåden, ikke sant? Altså, Jesu blod roper høyere enn Abels blod, sant? Kain slo jo hele Abel, som vi vet. Men, og Jesus kom og, kan du si, oppfylte det da, som måtte til for å føre oss tilbake igjen til Faderen, til husets inngang, så at vi kunne få adgang til himmelen igjen og til rettferdigheten. Og det er altså ved tro på Jesus Kristus. Halleluja! Så kjære venn, så enkelt er det. Det er ikke noe vi finner på selv, men det er nåde. Troen på Jesus som vokser i oss, som blir sådd et frø der, og vokser og spirer i oss, det er en gave fra Gud. Og derfor kan vi gå videre. Hvor er så vår ros? Den er utelukket. Ved hvilken lov? Gjerningenes lov? Nei, ved troens lov. For vi er overbevist om at mennesker blir rettferdiggjort ved tro uten lovgjerningen. Eller er Gud bare jødenes Gud? Er han ikke også hedningenes? Jo, han er også hedningenes Gud. Så la dere ikke bli forvirret her da. Men gjennom alle tider så har man da altså ikke klart å bli rettferdiggjort ved å følge loven eller sånne ting. Og heller har ikke noen menneske klart å følge hele loven, utenom menneske Jesus. Og det er i denne nåden som Jesus gir, og denne rettferdigheten som Jesus gir, den er større enn bokstavens rettferdighet, enn lovens rettferdighet. Loven er ikke lang nok, den stikker ikke dypt nok, men det gjør Jesu kongelige blod. Halleluja. Så sant Gud er en, han som er rettferdig, han som rettferdiggjør,
de omskårne av troen, og de uomskårne ved troen. Opphever vi så loven ved troen, langt derifra, vi stadfester loven. Og det er det Jesus gjorde altså. Han stadfestet loven. Det vil si at Jesus oppfylte loven. Han gikk gjennom livet her på jorden uten å synde, og gikk altså så i grav og stod opp igjen den tredje dag som rettferdig, sier Herren. Og du kan si i den tiden han var i graven nå, så var jo han nede i hva skal man kalle det, dødsriket eller sånn da, kan man vel kalle det. Og forkynte for åndene og de åndelige ting som finnes der i den dimensjonen. Og løste mennesker, eller løste sjeler ut ifra Satans grep. Jesus tok nøgelen ifra djevelen og låste opp. Og han tok fanger ut i frihet. Halleluja. Og derfor vet vi jo at når Jesus stod opp, at det var ikke bare Jesus som stod opp, men det var flere som mennesker som stod opp ifra de døde, ifra graver. For det står et annet sted i skriftene at og betro fikk de igjen sine døde ved oppstandelse. Det står i Hebreerbrevet. Du kan ikke huske akkurat hva, men det står i hvert fall her. Betro seiret de og kongerike og så videre. Unnslapp sverdets egg, fikk sine døde igjen ved oppstandelse og så videre. Det er den kraft som ligger i Jesu lammes blod. Halleluja. Og det er denne kraften, kjære venner, det er denne kraften jeg har å tilby. Jeg kan kun peke på Jesus, det er Guds lam, som døde for oss på fastsatt tid, som tok på seg all verdens synd og dom. Og han sier det, den som bekjenner meg, han skal jeg kjennes ved for min far og englene. Og han sier, den som tror på meg skal aldri evig dø, men han skal leve, selv om han dør skal han leve. Halleluja. For han skal gå ifra, bare som et nu, skal han bli forvandlet til et herlighetslegeme. Halleluja. Min kjære venner, jeg vet ikke alle ting her i verden. Jeg forstår ikke alle ting i skriftene. Langt ifra. Men den hellige ånd åpenbar, det som har betydning for evighetenes evighet, for det korte sekundet vi bor her på jorden, og også for de evige evigheter som kommer der. Kjære venn, du må ta det inn over deg. Hva vil du gjøre med Jesus? Han som døde for deg på Golgata kors. Han som holdt ut bebreidelser ifra folkemassen. Han som holdt ut av hans spottende hån, alle slagene. Han kunne ha tilkalt legioner fra himmelen. Han kunne bare sust av gårde og opphøyet seg til Herre slik som han er. Han kunne unnflytte alt dette. Han hadde kunnet sluppe og lugg på kneget, se, men og grått blod over for oss.
Men det den kjærlighetssønnen Jesus viser. Han viser lydighet til Faderen, sin himmelske far. Han sier, Fader, skje din vilje. Ikke min, men din vilje skje. Og det er det jeg vil si til deg i dag, kjæren. Nå må det være på tide at vi lærer oss å si, skje din vilje, Jesus. Skje din vilje, far. Skje din vilje, Helligånd. Verden har ingenting å by på. Jeg står og selger blader på Nesttun senteret. Og i dag, når jeg stod der, så var det lange køer til bilmonopolet. Og Herren talte til min ånd. Og han sa, Johnny, se dette folket. De har ikke noe annet å drikke enn dette. Men jeg vil så gjerne at de skal drikke den himmelske vin. Men de går på vinmonopolet og må ha denne vin som verden kan gi. Fordi at livene deres er så tomme. Det er så mye tomhet. At de må døve det ned med litt drikke. Selvfølgelig er det jo noen da som påstår at de kan ta seg glass og se glad ut. Vel, vel, jeg skal ikke dømme noen. Det er ikke derfor jeg nevner dette. Men jeg sier det fordi Jesus har talt i mitt hjerte. Så. Johnny, jeg vil at de skal drikke noe annet. Jeg vil at de skal få møte meg. Han som døde for de synd. Han som offret seg for at de skulle få leve et liv uten denne drikken og uten denne frykten og uroen når de ligger seg på puten om kvelden, når de må stoppe om natten av frykt. Jesus, når angsten sliter i deg, for de finner ingen fred. Jeg vil så gjerne, sier Jesus, kom inn og gi deg fred. Men i verden er det ikke fred. Ingen sann fred. Det finnes kun hos meg, Jesus. Kun jeg kan gi fred. Fred i sjelen sin. Dypt i din sjel. En fred som har galt forstand. En fred som bare er der. Fordi at det er fred. Halleluja. Kjære venner. Både frelst og ufrelst. Jeg har et ord i dag. Se på Jesus. Se på det Guds lam. Han bærer all verdens synd. Og den som underordner seg han, som bøyer seg for han, og tror på han, skal aldri i evighet gå fortapt eller dø. Men det blir bare en forvandling til en strålende herlighet. Halleluja. Alt er klart. Alt er klart ifra Guds side. Det var klart for 2000 år siden, mer enn det.
forklart da? Hadde verden vent om da? Og tatt imot Messias, kongenes kong og herrenes herre? Så hadde verden blitt frelst. Da hadde vi sluppet alle verdenskrigene. Nå er det Jesus regjert som kong i dag. Nei, de korsfestet han. Herlighetens herre. Men dette ble også vårt håp. Han er eneste håpeskjærvenner i en verden som stadig synker mer og mer. Det finnes snart ikke et menneske uten problemer på jordens overflate. De som sier at de er vellykket, det er bare et skuespill, sier han. For de ser bare vellykket ut. Men angsten gnager i de om nattetimer. Når de roper i sin sjel etter fred. Men da må de beie seg for meg. Da skal de finne fred for sin angstfylte hjerter. Og du, hvem du så han er? Jesus, han svettet et grått blod for deg. I hans tårer var det blod. Slik kjærlighet er det som har frelst deg. Om du bare sier ja, så er du en kristen i dag. Det eneste Jesus trenger ifra din munn er, ja, Jesus, frels meg. Ja, Jesus, hjelp meg. Hjelp meg å bli en kristen. Hjelp meg, Jesus, å tro på deg. Hjelp meg ut av mørket og inn i lyset. Halleluja. Amen. Ja, det ble jo ganske alvorlig dette. Men det er jo ganske alvorlig, ikke sant? Når tusenvis av ungdommer i vårt land går til grunne med narkotika. Når tusenvis har såret som voksen etter å ha blitt mishandlet som barn. Det dype såret i samfunnet. Og det er kun Jesus, kongenes konge, som kan gi lindring og lege dette. Og så selvfølgelig det over tid. Amen. Så kjære venner, det eneste jeg kan gi dere er Jesus. Og det er det eneste som fungerer. Det er det eneste som fungerer. Det er det eneste som kan bringe fred på denne jord. Og kan bringe harmoni i din sjel. Amen. Fader vår, du som er i himmelen. Hellig vår ditt navn. Kom med ditt rike. Skje din vilje i himmelen så på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, slik vi og forlater vår skyld. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og all æren, i all evighet. Amen.